Det er kanskje ikke så mange som har lest de nyhetsbrevene mine, for det står jo ganske mye der om hva som skjer. Jeg kan jo anbefale å lese de etterpå, da, for de som ikke har lest det, eller lese de om igjen for de som er interessert i dette. Men kort fortalt da, så er vi nå i en fullstendig nedbrytning av det fiat-pengesystemet som vi har levd som slaver av i mange, mange år. Det systemet er nå i ferd med å kollapse. Og det kollapser fordi det er et pyramidespill, et såkalt Ponzi-scheme. Det er et system som er bygget på trykking av penger, hvor enkelt fortalt man hele tiden må ha nye penger inn for å holde liv i det. Altså det er som et multi-market level-system, hvor man hele tiden må få inn nye penger for å kunne finansiere det. Pengetrykking foregår på den måten at når du trykker penger, som du i dag gjør fra en computer og bare skriver ned tall, når sentralbanken trykker penger, så har den aldri trykket de rentene man skal betale de nytrykte pengene med, fordi når man trykker penger, så trykker man gjeld. Det er en gjeld som skal betales tilbake, så når du får lånt på huset ditt, da, for å bruke det som en analog, og du får, la oss si, 10 millioner, så har ikke banken disse pengene i utgangspunktet. Og så bruker de noe som heter Fractional Reserve Lending-systemet til å skaffe deg disse pengene. Det kan dere heller lese litt om, eller vi kan komme inn på det senere hva det er, men effekten av det er at du får et beløp som du bruker da på å betale for huset ditt til 10 millioner. Men de rentene du skal betale på dette huset gjennom de 20 eller 30 årene du eier huset for å nedbetale lånet, de rentene er enda ikke trykket. Og her ligger elementet av pyramide, ikke sant? Fordi at denne pyramiden kan bare vokse, fordi renteelementet er ikke tatt inn. Så du må øke krediten i samfunnet hele tiden for å kunne betjene gjelden. Og det er det problemet vi ser nå. Det har vært trykket så mye gjeld siden, ja, egentlig helt siden Richard Nixon tok dollaren, som er verdens reservevaluta, når det fjernet seg fra en gullstandard, hvor du kunne bytte inn pengene dine mot gull. Når den ble fjernet, så var det fritt frem for å trykke kredit. Kort fortalt, sentralbanker er de som trykker penger, og med trykke så mener jeg å skape penger egentlig ut av ingenting ved å skrive det inn på en computer. Og så er det bankene, de driver med kredit. Det er det eneste banker gjør. De yter kredit, og de bruker våre innskudd på å skape mest mulig kredit, nærmest ubegrenset, sånn at de kan bruke lønnen din. La oss si at du får 100 000 kroner på lønnskontoen din hver måned. Så kan de gire opp det beløpet. Det er en måte å øke beløpet og låne det ut om igjen, om igjen, om igjen. Slik at når vi hadde finanskrisen i 2008, så ble det regnet på hvor mange ganger denne hundrelappen, enten det er 100 kroner eller 100 000 kroner eller 100 millioner, i innskudd, hvor mange ganger bankene hadde resirkulert dette papiret, og da var snittet på ca. 32-33 ganger. Så når du låner penger til huset ditt, så låner du egentlig tilbake den samme hundrelappen som du har gjort det mulig for banken å låne ut 32 ganger på dine penger. Ja. Når du har gjort det noen ganger, så har du vært med på å skape de 10 millionene som du låner av banken, og som du da må betale tilbake med renter. De rentene finnes ikke, så de må hele tiden trykke nye penger. Og da skaper du selvfølgelig da et pyramide av gjeld, og det er den pyramiden som da har vokst fra 105 trillioner dollar cirka i 2008, og frem til i dag har vokst til ca. 315 trillioner dollar. Og den gjelden den representerer da ca. 3 ganger verdens samlede bruttonasjonalprodukt. Og de fleste land
eller de fleste vestlige land, da, de har et gjeldsberg på et eller annet sted mellom 500 og 1000, kanskje 1200% av bruttonasjonalprodukt. Altså det er skyhøyt mer enn det du greier å produsere av varer og tjenester i et år. Og det eneste sivilisasjon eller land som noen gang har greid å overleve et gjeldsnivå på 300% eller 400% eller høyere, det var England etter 1815, altså etter slaget ved Waterloo, og frem til ca. 1860, så hadde de en total gjeld på ca. 260% av bruttonasjonalproduktet, og greide å overleve med det gjeldstrykket, fordi de fikk god hjelp fra den industrielle revolusjonen, som skapte så mye velstand at de greide å nedbetale denne gjelden. Slik er det ikke i dag. Vi har ikke den type produktivitet i samfunnet for å kunne nedbetale dette. Og når gjeldsnivået i Norge er på papiret ca. 350% av bruttonasjonalprodukt, er sannsynligvis enda mye høyere på grunn av såkalte off-balance sheet-poster, sånn, som har med velferd og sosial og trygd og sånn å gjøre, så er nok gjeldsnivået i Norge vesentlig høyere enn det. Og i Amerika, i USA, så er det forskjellige synspunkter på hvor høy denne gjelden er, men at den er over 1000% er helt sikkert. Og når vi da vet at det er kun ett land som har greid å overleve noen gang med slike gjeldsnivåer, og det var en helt ekstraordinær situasjon, så vet vi at dette pyramidespillet, det har nå vokst seg så stort, det kan ikke overleve, og det kollapser under sin egen vekt. Og alt det vi har sett av panikkhandlinger de siste ukene, med Silicon Valley Bank og Silvergate, og hva heter de da, den siste? Det er en til i New York, og så er det en til i dag, Republic Bank, som også er i ferd med å gå over ende. Men det er altså, sist lørdag, så var tallet oppe i ca. 190 banker i USA, som var i temmelig lik situasjon. Så dette kommer til å spre seg. Og så hadde du Credit Suisse nå i helgen, hvor de var nødt til å finne en løsning og en redningsplan på Credit Suisse før mandag morgen, altså i dag. Hvis ikke så hadde vi risikert at det som vi var inne i 2008, at hele systemet hadde blitt mørkt, rett og slett. Altså alt hadde gått til helvete. Og løsningen på Credit Suisse var jo den samme løsningen som de da alltid velger når de har problemer. De trykker mer gjeld. Altså de løser et gjeldsproblem med å forgjelde banken og samfunnet enda mer. Og så sender de regning til oss skattebetalere. Credit Suisse, den var bokført egenkapital i Credit Suisse før helgen, var 45 milliarder euro. Aksjonærene i Credit Suisse, de var villige til å betale en pris på aksjene i aksjemarkedet, som priset denne egenkapitalen til 7 milliarder euro. Det vil si at de priset sine egne aksjer som om Credit Suisse var konkurs. Det som til syvende og sist ble prisen som Credit Suisse ble solgt for, var 3,2 milliarder euro. I tillegg til at den sveitsiske sentralbanken må inn med 100 milliarder og stille garantier for 9 milliarder. Og at de da har brutt loven, altså de har brutt sveitsisk lov for å få til denne løsningen. De har ikke gått til aksjonærene slik man skal gjøre, og bedt de stemme over det, den løsningen og den krisepakken. Altså de har gjennomført, altså politikerne i Schweiz har gjennomført et hastevedtak hvor de har laget en ny lov som gir de retten til å gå inn og rett og slett ødelegge alle verdiene som de ønsker å ødelegge, deriblant ca. 17 milliarder i dollar. I
i såkalt eller obligasjoner, som var eiet av en del selskaper som trodde at de hadde trygge investeringer, som nå har mistet alt. Og så har du for eksempel da en storaksjonær som Saudi National Bank, som ser at dette blir gjort, og taper bortimot hele sin investering i banken, og det eier 9% av banken. Og når folk, eller banker og politikere og regjeringer handler med den type panikk for å stoppe at alle lysene slukkes på mandag morgen, så er det selvfølgelig fordi de er livredde for at dette skal spre seg. Men at det kommer til å spre seg er helt sikkert, fordi det er så mange skuta er så lekk at nå kan de bare drive panikkhandlinger, og de kan bare drive med fly fra den ene brannen til den andre. Så det vi ser er slutten på fiat-pengesystemet. En av hovedgrunnene til at det skjer, er jo fordi vi har trykket så mye penger de siste 15-20 årene, at vi har skapt inflasjon. Altså definisjonen på inflasjon er alt for mye penger som løper etter alt for få varer. Det er en god definisjon på inflasjon. Liten korreksjon der. Ja, som jeg har sagt før, inflasjon er å øke pengemengden. Resultatet av inflasjon er prisstigning, altså KPI, konsumprisindeks. Det kommer av ordet inflate, og det betyr at du øker pengemengden i samfunnet. Det er det bare sentralbanken som kan gjøre. Og når du da fyller markedet med masse billig kreditt, og masse penger til nesten null rente, så får du det du kaller for et kredittbasert samfunnssystem, eller et banksystem, altså et gjeldsdrevet pengesystem. Og resultatet blir da det at for å holde liv i dette systemet, så må du øke kreditten i samfunnet med mellom 2-3% hvert år. Når du stopper opp med å gjøre det, for eksempel ved å sette opp renten slik sentralbanken i USA har gjort det siste året, slik at renten har økt fra rundt 1%, kanskje i enkelte tilfeller 0 og minus, opp til da 5-6%. Da kveler du denne kredittveksten, og da får ikke dette pyramidespillet mat, ikke sant? Du stopper tilgangen på føde, som er mer kreditt, og så ramler det sammen. Så det er det som skjer, slik at det vi vil se nå er en masse problemer, og vi vil se forsøk på å tette igjen hullene på veien til bunns. Og om veien til bunns blir en fullstendig kollaps, sånn som det holdt på å bli med Lehman Brothers i 2008, eller om vi inflaterer oss ut av det, altså vi trykker så mye penger for å redde dette, da kan... Du må unmute deg selv. Janet Yellen, som er sjef for The Treasury, altså finansdepartementet i USA, hun gikk ut og sa det at de skal stille sikkerhet for alle innskuddsmidler i bankene i USA. Og det, hvis de skal gjøre det, så må de i verste fall trykke 18 trillioner dollar for å redde banksystemet. Men det de gjør er jo ikke å redde banksystemet. Det de gjør er bare å forlenge tiden før det går konk, fordi de trykker det de holder på med er å forgjelde det. Altså de prøver å løse et gjeldsproblem med å skape enda mer gjeld, som på et eller annet tidspunkt frem i tiden skal betales tilbake. Og det all denne trykkingen da til slutt gjør, det er at du skaper en situasjon. Og jeg tror det er den retningen vi går, hvis de rekker å gjøre det. Og det er at vi skaper hyperinflasjon. Det er det samme de gjorde, har gjort mange steder. De gjorde det i Zimbabwe på 80-tallet, hvor du måtte ha 1 trillion Zimbabwe-dollar for å kjøpe et knekkebrød.
Og det samme som de gjorde i Weimar-republikken i Tyskland i 22-23. Sikkert sett bilder fra det når de brenner sedler på peisen for å holde varmen, og feier bort haug med sedler fra gatene for å holde det rent i gatene. Og det vi ikke forstår, det er at en ting er å slite med høy inflasjon, som vi gjør i dag. Da lyver de selvfølgelig til oss om tallene på inflasjon nå, for inflasjonen i Norge er jo ikke 6%, den er jo ja, et eller annet sted mellom 15 og 20 antagelig. Men de har jo forandret måten de regner ut på for å lure oss, for at gi oss inntrykk at den er lavere. Men uansett da, når inflasjon, når man kaster olje på bålet med trykking av enda mer penger som man har forårsaket inflasjonen i første instans, så kommer man til et punkt hvor man får hyperinflasjon. Og hva er hyperinflasjon? Jo, det er når du og jeg, vi føler at vi må bruke opp pengene nærmest før vi har fått dem i lommeboka, for å bevare kjøpekraften av de pengene vi har. Ja, man, folk hyper, altså folk blir hypere. De blir, det er på mange måter en mental tilstand, hvor man vil bli kvitt pengene sine så fort som mulig, fordi at du mister kjøpekraften veldig fort. Og når den ballen begynner å rulle, og du får hyperinflasjon, så går det veldig kort tid før den hyperinflasjonen, den er helt ute av kontroll. I Weimar-republikken tok det kun et par uker før hyperinflasjonen slo til, når den først kom. Og da var det selvfølgelig fullstendig nedbryting av samfunnet. Det hyperinflasjon, hvis det er det vi ender opp med å få, vi kan enten få hyperinflasjon, eller så kan vi rett og slett holde på å hjelpe bankene, holde på å trykke penger, la systemet gå ned, og så fortsette å sette opp renten. Og da kollapser vi den veien, fordi vi tåler ikke disse høye rentenivåene. Så vi har de to mulighetene, og det ser ut som de prøver å gjøre litt av hvert, men jeg tror de kommer til å ende opp med å bare trykke massevis av penger. Og dagens nyheter om at sentralbanken i USA har tatt initiativ for alle andre sentralbanker i verden, hvor de skal trykke penger en masse, at de skal trykke så mye som de trenger, altså trillioner med dollar og euro, for å holde liv i systemet, så signaliserer de at for det første at det er full panikk. De vet ikke hvordan de skal stoppe dette. Og de signaliserer samtidig at de kommer til å skape hyperinflasjon. Og det finnes ikke noe sted i verden hvor det har vært hyperinflasjon, og nå ser vi det kanskje over hele Europa, USA, hvor det ikke fører til store sosiale unrest, hva blir det på norsk? Det blir uro. Urolighet. Ja, altså hyperinflasjon, da blir folk desperate, og med god grunn. For da har du ikke noe å leve for lenger. Altså du har ikke noe å kjøpe de tingene du trenger. Sånn at det er den retningen det går. Jeg mener jo, som jeg skriver i det siste nyhetsbrevet mitt, at dette er planlagt helt siden 1910. Kanskje lenge før det også. Fordi i 1910 så dro jo noen av verdens rikeste bankfolk ned til Jekyll Island i Georgia, hvor de planla hvordan de skulle få etablert en sentralbank under nesen på folket, som var privateiet. The Federal Reserve Bank i USA, det er en privateiet bank. Og mange av de samme aksjonærene og de som leder den banken der, det er de samme som eier de største bankene i verden, altså Goldman Sachs, Lehman Brothers, Wells Fargo og så videre. Grunnen til at de ville ha en sentralbank hvor en lite knippe rike mennesker kontrollerte trykking av penger, bare la meg skru av den. Sitter i Zoom-møte, ringer jeg. En bekymret kar. Ja, det var jo fordi at de så at det var veldig mange banketableringer på gang i USA, for så vidt også i Europa, i dette tidsrommet. Og det ville ikke Morgan og Rockefeller og Rothschild og Warburg og disse ha noe av. Og de fikk med seg da Senator Aldrich
Hei, jeg sitter i et møte. Hei. Slik at de ønsket da å få kontroll med banksektoren ved at de fikk kontroll over trykkingen av penger. Altså de skulle ha monopol på pengetrykking. Og det monopolet, det ville da gjøre at de kunne finansiere seg selv og sin egen virksomhet. Og så ville de skape et, ikke et monopol, men et oligopol, hvor alle disse småbankene, de greide ikke å overleve. Men planen den gang var ikke bare å skape oligopol og kontroll for seg selv på trykking av penger. Planen var en 100-årsplan. Og den 100-årsplanen den gikk at på et eller annet tidspunkt, så skulle de bruke dette systemet hvor de da trykker penger, hvor de bruker våre innskudd, middelklassen og de fattigste innskudd og inntekter, til å skape så mye kreditt. Vi skaper en situasjon som den vi har i dag. Og jeg har hele tiden sagt og ment, fordi jeg har lest mye historie om dette, at målet, delmålet, var å få monopol på pengetrykkingen, og det greide de, og det har de hatt frem til i dag. Så, og de skulle ha kontroll da på banksystemet, og eie så mye av banksystemet som overhovedet mulig, gjennom et oligopoli, den rike klanen imellom. Og så skulle de på et eller annet tidspunkt forgjelde verden så mye, og skape så mye dårlig kreditt i bankene, at de tar ned hele banksystemet, kanskje med unntak av de største bankene som de eier selv, for å få full kontroll. Altså de er ute til full kontroll. Og dette ble jo da bekreftet av Janet Yellen her i et videointervju her på lørdag, var det vel, hvor hun fikk noen ubehagelige spørsmål fra denne senatoren fra Oklahoma. Jeg vet ikke om noen av dere har sett det. Men fordi de gikk inn og reddet disse tre bankene, Silicon Valley, Silvergate og den siste, så var jo spørsmålet fra denne barn fra Oklahoma, fordi de gikk ikke inn og bare reddet de som hadde forsikring gjennom FDIC, Federal Deposit Insurance Corporation. Det er det samme som banksikringsfond i Norge, som skal hjelpe bankene hvis det, og hjelpe innskytterne og gi de pengene sine hvis hele banksystemet går. Det gjelder ikke til å sa, det var at for det de hadde hjulpet disse tre bankene, ikke bare de som var forsikret, men alle de andre, og påta seg da milliarder av dollar, som tømte da i praksis dette forsikringsfondet, som heter FDIC. De tømte kontoen deres på 120 milliarder dollar nærmest over natten. Så de har jo ikke noen penger igjen å dekke når alle de andre bankene har konkurs. Men det Gjelden da sa, det er at de skulle dekke alle andre banker. Og så ble hun presset på dette fra en senator fra Oklahoma, om dette gjaldt alle de regionale bankene i Oklahoma. Og da måtte jo til slutt Gjelden innrømme, for hun ble satt inn i et hjørne, at de skulle hjelpe alle de bankene som de mente, altså The Federal Reserve, som er privateier, og som eier de største bankene, i vesentlig grad i hvert fall, skulle redde de som da de hadde en systemisk risiko for at systemet kunne bryte sammen. I praksis så sa hun da til alle de som har kontor i amerikanske banker, hvis du har konto i en mindre bank enn de fire største som vi eier, som vi kan finansiere gjennom The Federal Reserve Bank, så er du trygg. Hvis du eier i de alle, hele det store markedet med regionale banker, det er ikke meg som danste på det bildet der, er det? Nei, det er ikke. Så går du konk. Med andre ord, det hun sa, at de skal redde seg selv, og det hun bekreftet, i hvert fall for meg som har lest historien, og som alltid har ment at dette var slutt, at dette var sluttgamet, at det er det de har hatt lyst til å gjøre hele tiden, forgjelde banksystemet, forgjelde befolkningen, skape denne panikken som nå foregår, for å ta over alt. Da fikk i hvert fall jeg den bekreftelsen på det jeg alltid har trodd har vært planen. Nemlig hun innrømmet det, at hun skal redde de store, og la alle andre gå dukken.
Så får vi se hvordan det utspiller seg. Hun ble jo tvunget opp i et hjørne til å innrømme dette, og det har jo vært veldig mye kritikk i media og blant folk og blant regionale banker som har i vantro protestert på denne behandlingen, som er både ulovlig og kriminell. Slik at det siste jeg hørte nå var at hun nå har gått ut og sagt at hun skal hjelpe absolutt alle banker. Fordi hun var nødt til å gjøre det. Jeg er litt usikker på om det stemmer, jeg venter på bekreftelse på det. Men det kan godt hende at hun har blitt tvunget til å si at hun er nødt til å hjelpe alle. Det er selvfølgelig, som med alt det disse menneskene sier, en løgn. Disse menneskene er profesjonelle løgnere. De har ikke gjort noe annet de siste 120 årene enn å lyve til folk. Ja. Så på en eller annen måte så ønsker de å lage en konsolidering i bankmarkedet. De ønsker å slå konkurs, la skattebetalerne sitte igjen med regningen. Og så er det selvfølgelig enden på dette. Det er det store mestertrekket deres. Det er å innføre en digital valuta styrt av de. Og gjennom det så styrer de oss. Så full kontroll. Ja. Det er det som foregår nå. Ja. Og så er det spørsmålet, vil de klare dette? Men jeg mener jo at det greier de ikke. Det er flere årsaker til det. Det ene er, tror jeg, at folk begynner etter hvert å våkne til dette diktatoriske settet å styre verden på. Så det er motbør på gang. Rundt omkring i både i Vesten og altså både Europa og USA, så er det protester på gang. Folk begynner å forstå hvordan dette fungerer og hva som er i ferd med å skje. Men den største grunnen, og dessuten så er nå, tallene er så kjempestore, at hvordan de skal greie å få det til er usikkert. Men den viktigste grunnen da, til at de ikke tror de får det til, den ligger i det resten av verden gjør. De som ikke holder på å ødelegge vestlig sivilisasjon med å for eksempel bygge da vindmølleparker til sjøs, eller holde på med det grønne skiftet. De driver med alt dette woke, ikke sant? Altså, Europa er i ferd med å ødelegge seg selv med dette, fordi at resten av verden da, som er samlet opp i noe som heter BRICS-alliansen, som dere sikkert har hørt om. BRICS-alliansen, og det er China Belt and Road Initiative, hvor det nå samlet seg til disse to alliansene, så har vi ca. 152 land. De representerer bortimot 80% av verdens befolkning og 50% av verdens bruttonasjonalprodukt. De gir jo Europa og USA fingeren på dette. De vil ikke ha noe med det å gjøre. De er drittlei etter 400-500 år med imperialisme, så vil de ikke ha noe mer av det. De ser en gyllen mulighet til å bli kvitt en gang for alle. Og der de ligger, der er det stor hjelp å få for det europeiske og det amerikanske folk. Fordi økonomisk sett så blir den sammenslåingen av disse landene og det de holder på med, og fordi de ikke holder på å ødelegge økonomien sin med alt dette woke-tullet og alle disse grønne greiene som vi holder på med, som jo ikke er regningssvarende, så kommer de til å bli mye mer økonomisk, hva skal vi si, sterke i forhold til oss. Jeg ser for meg at når vi en gang da greier å komme ut av dette her og bli kvitt disse politikerne, de som ødelegger dette for oss, så vil vi kanskje se en sånn omvendt Marshall-hjelp da, hvor det er Østens folk som hjelper oss. Fordi samtidig som de er drittlei av hvordan vi har styrt med de alle disse 100 årene, og vi er ut av det, så ser de jo både fordeler og det menneskelige aspektet i å ta oss med inn i varmen igjen, når støvet har lagt seg etter det som foregår. Sånn at jeg tror jo at de ikke vil lykkes med dette. Så har du denne faktoren som alle er så veldig interessert i, da, dette med at det er The White Hats og The Patriots, og det er Trump, han kommer tilbake og alt dette her. Og til det så sier jeg bare at det som skjer i USA og andre steder, for meg så er dette en veldig regissert teaterforestilling som har foregått i hvert fall 6-7 år. For det som skjer, det som skjer både i økonomien og andre steder,
politisk sett, geopolitisk sett, det stemmer så godt med et narrativ, og nå kommer liksom alt sammen nå ned i en trapp, og så skjer det veldig store ting der ute. Sånn at vi lever i en veldig farlig tid, men en veldig spennende tid, og som sagt, det er kampen om det fremtidige pengesystemet vi sitter og er vittne til, og alt annet er distraksjoner, inklusive krigen i Ukraina. Det er for å holde oss opptatt med noe annet. Ikke se her, se over der. Så hvordan dette til slutt ender, det er ikke godt å si, men det er i hvert fall panikk, og man bør prøve å beskytte pengene sine så godt som mulig i tiden som kommer. Det betyr jo egentlig bare at man må få det ut av bankene. Og få det inn på et trygt sted. Så hvis det er noen som har spørsmål om hvordan man skal gjøre det, så kan jeg godt svare på det. Men det kan jeg høre om det er noen som har noen spørsmål til det jeg har sagt nå, da. Ja, det var en fantastisk innledning, som alltid. Skal vi se inne i chat? Jeg har fått det ut av banken. Hvis du har det på bankkonto, enten når du har det på bankkonto, eller du har det i et fond, for eksempel et eiendomsfond i DNB eller andre ting, så har det fått det ut. Og da vil jeg gjort, for å få det raskt ut, for her er det sånn at vi vet jo ikke hvordan dette kommer til å utspille seg i Norge, og for resten av verden. Men hvis du skal passe på pengene dine, så er det bedre at du gjør noe et år for tidlig enn en time for sent. Er du for sent ute, så er de borte. Jeg kan jo fortelle mer om bankbløffen, altså garantifond i Norge, etterpå. Kort sagt da, bankenes sikringsfond sier de dekker 2 millioner av hver innskytters konto. De dekker kanskje 40 000 kroner. Det er det de har. Så vi blir løyet til der også. De mangler 1 million 960 000 cirka, og dekker de 2 millionene. De har ikke pengene. Vi blir fortalt at de har dem, men de har det ikke. Okay. Og dette er ikke noe jeg spekulerer i, eller konspirasjonsteori, det er bare å gå inn og lese balansen til banksikringsfondet. Det står svart på hvitt hvor mye de har, så deler du på antall innskytskunder, så får du 40-50 000 kroner. De dekker 1,5% av det de sier de dekker. Så det er ikke noe konspirasjonsteori, du kan bare gå og lese regnskapene, så ser du det. Og det er jo en bløff. Derfor så gjelder det å få ut pengene før de før de ikke får de det hele tatt. Den raskeste måten å få ut penger, det er å kjøpe statsobligasjoner. Fordi den norske staten, den går jo konkurs lenge etter at bankene har gått konkurs. Og stater går ikke konkurs på den tradisjonelle måten. De går jo konkurs gjennom at de har trykket for mye penger. Det går dårlig med økonomien. Så mister man ut av sin kjøpekraft, og så går de på en måte konkurs gjennom en deflasjon da, eller av valuta. Så de går ikke konkurs på samme måte som bedrifter og banker. Sånn at det som kan være lurt, da, det er å ringe og snakke med banken, eller søke på nettet hvordan du kan gjøre det, eller snakke med en pengemegler. Men banken din skal jo egentlig hjelpe deg med dette. Hvis du ringer banken eller skriver til deg og sier at jeg vil at dere hjelper meg med å kjøpe norske statsobligasjoner for 100 000 kroner, så skal de gjøre det. De liker jo ikke dette, for da forsvinner jo pengene ut fra de, så de kan ikke misbruke de lenger. Men hvis de er så vanskelig og ikke vil hjelpe deg, så kan du spørre om å få hjelp. Spørre om å forklare deg hvordan du kan gjøre det selv. Og hvis ikke de vil gjøre det heller, så kan du ta kontakt med meg. Så skal jeg se om jeg kan hjelpe å gi noen svar. Men det er en rask måte å få bort pengene fra og få dem inn i en trygg havn. Skal kunne gjøres på noen timer, hvis bankene hjelper til. Da får du pengene dine over i et helt annet risikobilde enn å ha det i banken. Går bankene konkurs, så har du disse statsobligasjonene. De blir registrert i verdipapirsentralen. Så du får dette verdipapiret som viser at du har det. Og jeg ville jo da ikke tatt et
kjøpt en statsobligasjon som hadde løpetid på mer enn ett år. Da kan du fornye den automatisk hvis du vil da etter ett år. Men ett år, da kjøper du deg tid til å putte pengene inn i noe som kan være litt motsyklisk da, mot det som skjer. For eksempel å kjøpe gull, sølv, bitcoin for eksempel, eiendom for eksempel når eiendomsprisene faller. Da har du tid på det andre deg, og hvis du ikke har greid å gjøre det alt helt ferdig på et år, så kan du forlenge den statsobligasjonen og la den gå et år til. Og statsobligasjonen kan selvfølgelig, altså statsobligasjoner utstedt i USA, er jo grunnen til den krisen vi har nå, fordi disse statsobligasjonene har falt i verdi på grunn av rentestigningen. Men når du sitter på en norsk statsobligasjon, og den faller i verdi, så som privatperson så har du tid til å følge med, og så har du tid til å gjøre noe med det. Går banken konk, så er pengene borte. Sånn at det er ikke en ideell løsning å ha det i statsobligasjoner heller, men risikoen for å miste alt er veldig mye mindre. Bare for å gi dere et eksempel da, på hvorfor det som har utløst litt av bankkrisen. Altså det er en kjedereaksjon ved at mange av disse kryptoselskapene først gikk over ende, og så hadde du denne saken med FTX og han Sam Bankman-Fried, som han kalles. Svindel altså. Da hadde du den konkursen, og så har dette spredt seg inn i de bankene som da er de fremste bankene til å låne ut til sånne kryptoprosjekter, og det er jo tradisjonelt da Silicon Valley, som er vel det mest våkede stedet i hele verden, som gir usikrede lån og sånn, og hjelp og finans til slike selskaper. Og så har det da spredt seg inn i de bankene som har lånt disse pengene, og nå har det spredt seg ut i banksystemet. Og så har du da en masse kryptobanker og den type ting. Det er umulig å si hvor høyt det tallet er, men det er et eller annet sted mellom 1,5 og 3 trillioner dollar. Så nå risikerer det å gå over en av samme grunn som Silvergate og Silicon Valley Bank. Så det kommer, så dette sprer seg. Men bakgrunnen for problemet da i Silicon Valley Bank og en god del av de andre, det kan jeg forklare, fordi hvis du kjøper en, alle vet hva en statsobligasjon er, hvis du kjøper da, hvis du investerer på løp i en statsobligasjon som har en løpetid på 10 år, så er det lave rentenivået har gjort at du får en såkalt kupongrente på 1,5, kanskje 2% hvis du har vært heldig. Men la oss for syns skyld, for eksempel skyld, kalle det for 1%. Da får du utbetalt den kupongen i løpet av et år, så får du 1% avkastning på de pengene du har kjøpt statsobligasjoner for. Når da rentenivået generelt stiger opp, la oss kalle det opp til 5%, da har du en differanse på 4%. Slik at hvis du skal selge den gamle statsobligasjonen du sitter på, som bare er 1% kupongrente, så greier ikke du å konkurrere mot nyere statsobligasjoner som har 5% kupongrente. Fordi din er mindre verdt, du gir bare 1% i avkastning. De nyere bond, de følger med når renten har steget, så de er mer attraktive å kjøpe enn ditt bond. Så hvordan skal du da bli kvitt din statsobligasjon som bare gir 1% avkastning mot 5, jo, da må du gi en billigere pris som kompenserer for at du har lavere rente. Da tar du 4%, som er forskjellen, og så neddiskonterer du den over løpetiden på statsobligasjonen, og da får du en reduksjon som på en 10-års statsobligasjon, 1% rente tilsvarer ca. 10% lavere verdi. Så hvis renten har gått opp med 4%, så kan det ta 4 ganger 10, det er 40. Og det var det Silicon Valley Bank satt på. De satt på statsobligasjoner, hvor rentedifferansen var et sted mellom 3 og 4%, så da har de tapt mellom verdien på obligasjonen mellom 30 og 40%. Og når innskyterne i banken kom for å hente
pengene sine. De hadde veldig lite likvide midler i banken, så måtte de begynne å selge disse statsobligasjonene med tap. Og det greide de ikke å gjøre, for da var på en måte hemmeligheten ut av kista, på en måte. Slik at da førte det til, da gikk det bare timer før den banken gikk konkurs. Og dette problemet er da i de aller fleste banker, også norske. Hvis du tror at norske banker ikke sitter på obligasjoner som har den type problemstillinger, hvor de sitter på enorme latente tap, så kunne man jo stilt seg ned rundt Norges Bank i helgen da, og gjemt seg rundt hjørnet og sett på alle de som gikk inn i banken i løpet av helgen for å ha krisemøter. Garantert krisemøter i Norges Bank med banktoppene og Stortinget, altså regjeringen. Garantert har det vært krisemøter. Vært krisemøter over hele Europa. I tillegg til dette da, så har bankene fått lov å holde på i det uregulerte markedet, som vi kaller det, som de ikke behøver å fortelle oss om hva de gjør. Og det er dette eksempelet jeg gjør da som jeg viser med Nordea. Nordea er en teknisk konkurs, og jeg har konfrontert dem med det. De vil ikke svare meg, men Nordea har, siste tallene mine fra 2022-regnskapet viser at Nordea har en egenkapital på 31 milliarder euro. Og hjemport på side 159 var det vel nå, så har de en derivatportefølje på 6400 milliarder, altså 6,4 trillioner. Og den derivatporteføljen er alle mulige type finansielle masseødeleggelsesvåpen type instrumenter, som Warren Buffett kaller det. Men den mest normale er jo da renteswapper, at de sitter med posisjoner hvor de har fastrente, og i andre tilfeller med flytende. Og dette swapper da bankene mellom seg, som de sier, for å demme opp for risikoen ved å sitte med fastrente og flytende rente. Poenget er at det har gått sport i dette, for de kan blåse opp balansen, de kan tjene mye penger, og de kan få fine bonuser. Og derfor så, fordi det har vært uregulert, og for å få avkastning på ting i et nullrentemarked, hvor det er omtrent umulig å få avkastning på kapitalen, så har de da gått helt av hengselen når det gjelder disse derivatene. Så vi har et derivatmarked i verden, og dere må holde dere fast, altså vi har total gjeld i verden på 315 trillioner dollar, og sannsynligvis er det mye mer enn det, fordi det er sånne sosiale ytelser og sånt som ikke er med i dette regnestykket, men vi har et derivatmarked på over 2 kvadrillioner. Det er 2 med 15 nuller bak. Altså det er så mye at det er helt umulig å forholde seg til hvor stort det er. Nordea har da kun 31 milliarder euro i egenkapital, og så har de 7 trillioner euro i derivatprodukter. Og typisk da, så vil, hvis den derivatporteføljen som de sitter på 7 trillioner, hvis det er en 0,5% forandring i verdien på den, så er hele egenkapitalen til Nordea borte. Da er de konkurs. Og når vi vet at renten siste halvannet året har gått opp fra rundt 0 eller 1% og opp til kanskje 3-4, enkelte tilfeller 5%, avhengig av hvor du befinner deg i verden, så kan vi bare sette sammen 2 og 2, og så skjønner vi at Nordea er så konk som det kan få blitt. Det er ingen grunn til at Nordea og DNB ikke har de samme problemene som alle andre banker i Europa og i USA, fordi de alle sammen er medlem av det samme markedet, og de er bundet sammen på denne måten her. Slik han Ludvig, nei ikke Ludvig Andreas, men Harald Magnus Andreasen sa i intervjuet her, så er det tilfellet. Vi er veldig, alle disse bankene er avhengige av hverandre, og de gjør business med hverandre. Og dessverre da, så viste bankkrisen i England for 2 måneder siden, når et av eller flere av forsikringsselskapene i England holdt på å gå konkurs over ende, så kom det jo frem da at grunnen var at de også har investert i derivatprodukter. Og da kan man jo bare tenke seg til at det samme gjelder i Norge, for
problemene i for eksempel pensjonssystemer, forsikringsselskaper og andre ting forsikringsselskaper holder på med, er at i en verden hvor de siste 12-15 årene har vi hatt en rentenivå på nedover mot 1% og enkelte ganger minus, så er det sånn at pensjonskassene og forsikringsskapene er avhengig av avkastning på den pengen, det de forvalter, på 7-8% hvert år for å holde tritt med fremtidige forpliktelser, for eksempel til pensjoner. Det har det vært umulig å få. Det er ingen som har greid å få det. Og som det viser deg da, engelske forsikringsselskaper har da gjort som bankene, sammen med bankene, som har antageligvis hjulpet og finansiert det, kjøpt seg inn i den type ting som Nordea har gjemt bort på side 159 i regnskapene, nemlig derivatporteføljer, som de ikke må rapportere til publikum. Du må gå inn og lete etter de i regnskapene for å finne hva det er de holder på med. Og ingen skal fortelle meg at norske forsikringsselskaper og pensjonskasser ikke har gjort det samme. Garantert gjort det samme, med 99% sikkerhet. Og det betyr, kjære venner, at du kan bare blåse etter pensjonen. Alle disse selskapene kommer til å gå over ende. Og så blir det et spørsmål, hva skjer når de går over ende? Hva betyr det? Og det betyr at staten må inn da, og gjøre et eller annet. Og de vil jo ikke at folk skal ta liv av dem. Altså komme ned med høygafler og ta liv av dem for det de har holdt på med. Alle bankfolkene, alle forsikringsselskapene har kastet bort og ødelagt pensjonen til folk. Så staten kommer jo til å komme inn og garantere for at alle, ingenting går tapt. Kanskje, vil de si. Eller i hvert fall ikke alt, for å holde folk i ro. Men det er jo heller ingen hjelp for det. Hvordan skal de redde oss? Jo, de tar våre skattepenger. Og så finansierer de det. Og hva skjer når de bruker våre skattepenger til å forgjelde da, samfunnet enda mer? Da får vi inflasjon. Og så blir vi spist opp av tapt kjøpekraft. Så det er på en måte ingen reparasjon her som er god nok. Det er bare snakk om hvor tøft blir det, og hvor vanskelig blir det. Og spesielt da hvis vi lar disse folkene få lov å holde på og regjere sånn som de holder på. Vi må jo snart skjønne at vi må få noen nye folk inn og styre dette systemet. Det er jo bare kjeltring pakke, altså, hele gjengen. Ja, det er synd å si det, men det er det det er. De er kunnskapsløse, og de er kjeltringer. Og de er korrupte som bare faen. Det er det det er. Sånn, det er det vi har fått, fordi vi har sittet over. Vi har sittet sånn, alt for lenge. Men, jeg vil gi et eksempel, altså, på 70-tallet, når vi hadde en inflasjonslignende hendelse, som var lignende litt på dagens, men som jo var mye mindre å få blåbær å regne med, så tok jo den gang sentralbanksjef Paul Volcker i USA og satte opp renten, slik at han på et tidspunkt, så var det en ganske god stund faktisk, så var rentenivåen var satt opp til 5-6% høyere enn inflasjonen. Og det var det som måtte til for å bli kvitt inflasjonen. Du måtte sette den 5-6% høyere, altså rentenivået fra sentralbanken. Så når inflasjonen var da 14-15%, så satte Volcker, ja, hadde Volcker renten fra sentralbanken opp i 20. Og det forteller jo at det de holder på med er tøys. Du blir ikke kvitt inflasjonen på å sette renten 2-3% under det inflasjonen er. Du blir ikke kvitt den. Du kan ikke bli kvitt den med det. Den må opp høyere. Så det de driver med er jo deception, ikke sant? De lurer oss til å tro at de gjør noe som de egentlig ikke er interessert i. Lagarde i den europeiske sentralbanken viste jo hva det er de egentlig ønsker å gjøre når de satt opp renten med 0,5% på. De ønsker å få full kontroll og få sin en digital valuta. Men altså, sølv og gull, ja, ca. 240% selvforsyning. Og Norge er det verste i verden med litt over 40. Og dere kan jo tenke dere en situasjon hvor Europa og USA får hyperinflasjon. Da vil de markedene som vi er avhengige av for å få de produktene vi trenger, nemlig Kina, Japan og Singapore og andre steder, de vil jo da bokstavlig talt beordre de skipene som kommer med varer til oss og snu ut i Stillehavet eller Atlanterhavet og dra tilbake, for de vil ikke ha en valuta som er angrepet så heftig av inflasjon, for den er ikke verdt noe for dem.
Det styrer at de kommer til å forlange å få betaling i den valutaen de velger. Så da står vi kanskje plutselig i en situasjon hvor dette med selvforsyning blir et veldig aktuelt tema veldig fort. Ja. For det er ingen som vil ha et sånt pengesystem som dette. Nei. Det er noe som er unikt for Vesten, men vi kjører jo da. Nå leste jeg på Twitter i dag, jeg fikk inn merkelig at jeg får sånne meldinger av og til, men noen ganger får jeg en melding jeg ikke skjønner hvorfor jeg får, men nå skal da miljøfronten i USA, de skal nå ut og demonstrere i nesten alle delstater for det grønne skiftet, og mot da alle de som holder på med fossil fuels, altså bensin, ja, sånn at du vet, de graver jo sin egen grav da, uten å vite at de gjør det. Stakkars. Det er det de gjør. Det er jo produsert. Så drar de oss andre med seg. Ja. Så drar de oss alle andre med seg hvis de får det som de vil. Det er jo det. Her hjemme så må vi ta til enda kraftigere motmelde da mot folk som Miljøpartiet De Grønne og sånn. Ja, vi må virkelig si ifra at nok er nok. Det er galskap rett og slett å holde på sånn som de gjør.